Drue i drivhus, tips og triks. Drømmer du om å sitte i et drivhus, omgitt av frodige drueranker, mens du ser druene modnes gjennom sommeren? Det gjorde jeg. Av den grunn gjennomførte jeg et lite prosjekt, hvor jeg plantet drueplanten på utsiden av drivhuset, for så å lede selve drueplanten inn i drivhuset. Da får du det beste av to verdener. Drivhuseffekten innendørs, hvor det lunt og varmt. Samtidig får drueplanten fritt spillerom til å gå dypt med røttene og finne vann og næring i jorden utenfor. Står drivhuset ditt på jord, kan du fjerne steiner, gulvplanker og lignende og plante direkte i jorden under. Jeg hadde plankegulv og grus under mitt drivhus, så jeg lagde hull i plankegulvet, gravde en grop utenfor drivhuset, plantet druen ned i gropen og ledet greinene inn gjennom hullet i gulvet. Drueranker kan også plantes i potter og plantekasser, men vil ikke trives i mange år fordi det blir for lite plass til røttene. Mitt druetre sto først i potte i drivhuset, men så valgte jeg altså å plante det ut. Jeg har ikke oppvarming i mitt drivhus og valgte derfor en baltisk druesort som stort sett tåler en norsk vinter. Jeg så raskt at drueplanten trivdes med situasjonen og gleder meg allerede til å se resultatet om et par år og håper drueplanten vokser seg stor og forhåpentligvis får masse deilige druer. Druesorter er ulike, men like som regel det samme, mye sol, varme og en lun plassering. En drueplante bør ha jevnlig vanning den første perioden etter utplanting. Druer trenger stort sett lite gjødsel og vil etter hvert som de får etablert seg, finne vann og næring via de dype røttene i jorden. Selve druene, avhengig av sort og vekstforhold, er ofte høstings- og spiseklare i slutten av august og ut september måned.